Hei, velkommen tilbake til Svart og Hvitt, en fankanal i Svart og Hvitt av Rosenborg-fans for Rosenborg-fans. Og velkommen tilbake til Trollrykter, overgangsshowet som holder deg oppdatert med spillere som er linket med en overgang til Rosenborg. Det blir en litt sånn bonusepisode her, en litt sånn spesialepisode, og du har allerede sett tittelen og thumbnailen, så du vet hva vi skal snakke om i denne episoden her. Men før vi setter i gang, lik videoen og abonner på Svart og Hvitt, det setter som alltid utrolig stor pris på. Ole Selnes har signert for Rosenborg, han har signert en kontrakt ut 2020-sesongen, en langtidskontrakt på Ole Kristian Selnes. Dette her er helt fantastisk, og jeg skal gå litt mer inn på mine tanker rundt denne overgangen her, men jeg har først litt lyst til å prate bare om Selnes siden sist vi så han, for mye har skjedd siden sist vi så han i Rosenborg. Ole Selnes spilte så klart i Rosenborg fra juli 2011 til februar 2016, så 2011 til 2016 da, så spilte Ole Selnes for Rosenborg, og i 2016 da, så for han videre til Saint-Étienne. Der spilte han fram til 2019, før da turen gikk videre til Kina, og Shenzhen, litt vanskelig å uttale det, men fra 2019 da til 2021. Et lite låneopphold på Habai FC, før da turen gikk videre til FC Zürich i Schweiz, så det er der han har vært nå den siste tida. Før han nå kom til Rosenborg som en fri agent, altså at kontrakten hans med Zürich gikk ut i sommer. Så det her er veldig, veldig, veldig spennende. Det er helt fantastisk at Ole Selnes er tilbake i Rosenborg. Mine umiddelbare tanker om denne overgangen her er at det er en veldig god overgang. Ole Selnes er en spiller som det er litt sånn, vi skal være ærlig og si at det er litt spørsmålstegn rundt Ole Selnes, fordi at hvordan Ole Selnes er det som kommer tilbake hit? Det som er nettopp ramset opp her nå, han har vært lenge i utlandet, og det er en stund siden han har spilt fotball nå også. Kontrakten gikk ut i sommer, som sagt, så han har jo ikke spilt fotball på noen måneder her nå. Så klart når han spilte i Kina, hvordan nivå er det i Kina? Jeg husker jo at det var jo veldig kontroversielt når Ole Selnes for til Kina, og det er stille så store spørsmålstegn på hvor høyt er egentlig nivået i de ligaene da. Vi ser jo for eksempel den saudi-arabiske ligaen nå, som veldig mange fæltel for å tjene penger, ikke sant? Altså, den saudi-arabiske ligaen for noen år siden var jo den kinesiske, men nå har jo Saudi-Arabia tatt over den type ligaen, hvis vi kan kalle det, der spillere fær for pengene, de fær ikke for fotballen. Og du ser jo i den saudi-arabiske ligaen at nivået er jo, altså det er jo så lavt, altså det er jo helt sykt å se det superstjernespill med de her amatørspillerne liksom. Så det går nok mye på det samme i Kina. Nå har jo på en måte den kinesiske ligaen har jo mistet litt sin status da, som den her ligaen som folk, eller spillere fær til for å tjene penger. Det er ikke så mange som fær dit lenger. Nå er det med Saudi-Arabia de her ligaene da. Men Selnes for jo til Kina på den tiden fordi at han, det er vel trygt å si at fordi at han skulle tjene penger, fordi at han skulle sikre seg selv og familien, for å si det sånn. Og det jeg husker jo, det var jo kontroversielt når han gjorde det. Vi diskuterte faktisk det på kanalen her faktisk. Det var vel en av de første videoene på denne kanalen her, at vi spilte inn en trollrykte der vi pratet om Ole Selnes, som hadde signert for kinesiske Shenzhen. Og det er litt sånne spørsmålstegn vi har rundt Ole Selnes her nå, hvordan Ole Selnes er det som kommer tilbake. Vi kan komme litt mer inn på det etter hvert. Det er i hvert fall bare mine umiddelbare tanker om Ole Selnes, det at det er selvfølgelig et stort navn, han har en stor status i Rosenborg, men det er så klart et spørsmålstegn det til liksom hvordan Ole Selnes er det som kommer tilbake her nå. Jeg håper jo, jeg har jo forventninger om at det skal være en god Ole Selnes som holder et høyt nivå. Det kommer til å hjelpe dette laget her veldig mye. Så vi kan egentlig bare hoppe inn på det med en gang, fordi at mitt neste punkt på liste her nå er hvordan Selnes er det vi får tilbake her nå, og går han rett inn i laget. Og jeg prater jo om det nå nettopp, og det er sånn, det er et lite spørsmålstegn hvordan Ole Selnes vi får tilbake. Jeg er glad for at han var i Zürich før han kom hit, og at han ikke kom rett ifra Kina, for da tror jeg fort nivåforskjellen kunne vært ganske stor, og det kunne liksom
altså det kunne han kunne ha fått et lite, jeg skulle si et lite sjokk når han kom til Norge, at nivåforskjellen blir så stor at han får et lite sjokk. Men han har vært i Zürich og spilt i Schweiz i noen måneder og liksom spilt på et høyt europeisk nivå, ikke sant? Så jeg tror ikke nivået skal, jeg tror ikke det skal være noe stort problem for Ole Selnes. Altså vi husker jo den spilleren som for ifra Rosenborg, altså vi snakker en av de beste sekserne i Rosenborgs historie liksom, og jeg tror jo at folk vil liksom ha tilbake den Ole Selnes, det er jo den vi husker, og vi håper jo at det Ole Selnes skal være når han kommer hit nå. Fått spiller nummer 10, så det gjør jo også bare det at forventningene går opp. Så det er veldig artig at han får et sånt nummer. Det er så klart et nummer som er veldig populært, og det kommer nok til å selge veldig mange drakter på RBK-shoppen for å se sånn Selnes 10, så det er jo bra. Det viktigste er jo så klart det han gjør ut på banen da, og jeg håper jo, og som sagt, jeg har en forventning om at Ole Selnes skal løfte dette laget her, og at han skal komme inn med kvalitet, for dette laget her, det trenger kvalitet, det skriker etter kvalitet, og også en ting, det at det trenger ledere. Det laget her trenger ledere ut på banen. Hvis du tar for eksempel kampen mot Tromsø sist da, vi har André Hansen på banen, han er selvfølgelig en leder, men vi vet jo at hans tid i Rosenborg går mot slutten. Er det en Dahl Reitan? En leder, ja, men nå skal han operere og så er ute resten av sesongen, ikke sant? Så vi møster jo han også. Markus Henriksen, ute resten av sesongen. Og så har du jo Per Siljan Skjelbred, han er jo så klart en leder, men han er liksom, han spiller for lite. Han spiller for lite for å påvirke noe ut på banen der. Så det å få inn Ole Selnes her, noe som kan gå ut på der og være en virkelig leder ut på der, og som er litt lenger frem i banen også, André Hansen er jo veldig langt bak i banen, så liksom ha en leder ut på der som kan styr spillet, det tror jeg er bare positivt. Og så er jeg veldig spent på å se om Ole Selnes får kapteinspinne. Altså jeg tror jeg bare hadde puttet det på han, altså hvorfor ikke? Han er en leder, altså han er, ja, det er den forventningen jeg har av Ole Selnes, at han skal ut på der og bare dominere den midtbanen rett og slett. Så det blir veldig spennende. Og går han rett inn i laget da? Ja, jeg tror han går rett inn i laget. Og det er det grunnen for, det som jeg nettopp pratet om, vi trenger ledere i dette laget her, og også er det på grunn av at Børke er skadet. Og Venanen, altså Venanen har på en måte, han har ikke visst et så høyt nivå enn at det er noen grunn for at han skal starte over Ole Selnes. Det har han ikke, så jeg skjønner ikke, altså jeg ser ingen annen grunn enn at, altså ja, jeg kan ikke forstå noe annet enn at Ole Selnes start mot Bodø Glimt, som blir første kampen hans da. Det er litt av en kamp å ha sin første kamp tilbake da, men altså bare enda deiligere hvis han bare kan gå ut på der og dominere den midtbanen og bare ha Grønbæk og Berge og alle de her i lomma si og bare skaffe oss 3 poeng mot Bodø Glimt liksom. Altså det kan ikke bli en bedre start for Ole Selnes, så jeg tror Ole Selnes gleder seg virkelig til den kampen, og jeg tror han starter, og jeg tror han spiller i 90 minutter også, altså jeg kan ikke forstå noe annet, rett og slett. Såpass mye kvalitet da tror jeg Ole Selnes har. Jeg håper Ole Selnes har de kvalitetene fortsatt da. Så jeg mener at han bør gå rett inn i laget. Vært en del spørsmålstegn om lønn da. Og så er det litt sånn, bryr jeg meg egentlig om hva spillere han tjener? Nei, det jeg bryr meg om, det er at de skal levere ut på banen. Og jeg er jo litt sånn, altså hvis de ikke leverer ut på banen, så kan det bli litt sånn, er de verdt den store lønnen da? Og da prater jo, da sikter jeg jo mot Per Siljan Skjelbred, da sikter jeg mot Markus Henriksen, ikke sant? Du har en skadeutsatt Markus Henriksen som ikke kommer til å spille på god tid her nå, sett på en 10 millioner i året, ikke sant? Vi har en Per Siljan Skjelbred som får veldig lite spilletid. Han er en leder i garderoben, sier de, og sånn, og det kan jeg se for meg også, men altså, da betaler du basically 6 millioner kroner i året til en assistenttrener da, så det er litt sånn, når det blir sånn, så er jeg litt sånn, jeg vet ikke helt, men så lenge de leverer, så må de nå bare tjene hva de vil. Altså, jeg kunne ikke brydde meg i det. Jeg er bare en Rosenborg-fan, altså. Så lenge vi vinner, så er jeg fornøyd for å se det sånn. Så jeg håper Ole Selnes kan gå ut på der og gjøre en virkelig forskjell, og da er han verdt hver krone. Jeg kunne ikke brydde meg mindre om hva han tjent. Så lenge han går ut på der og spiller bra fotball, så kunne jeg ikke brydde meg mindre om hva han tjent, rett og slett. Og så vil jeg prate litt om hva har det her å si for Svein Målen.
Altså ikke Svein Målen sånn. Jo da, ok, vi kan ta Svein Målen. Kan dette bety at Svein Målen blir Rosenborgs neste hovedtrener? Og grunnen for at jeg spør det spørsmålet, det på grunn av at Ole Selnes hadde ikke kommet til Rosenborg hvis for eksempel Kjetil Rekdal fortsatt hadde vært trener. Og vi kan vel puste lettet ut, fordi at dette her betyr at neste sesong, uansett hvem det er som blir Rosenborgs neste hovedtrener, så blir det ikke en ny Kjetil Rekdal, hvis det er mening. Det blir det ikke, for da hadde ikke Ole Selnes her. Ole Selnes hadde ikke kommet til Rosenborg her nå hvis han ikke var forsikret om at vi skal spille 4-3-3 offensiv fotball de neste sesongene her nå. Altså, han har signert en kontrakt ut 2027-sesongen. Han har forsikret seg om at så lenge han er her, så skal vi spille Rosenborg fotball, ikke sant? Og der har du jo vi har jo hentet tidligere Rosenborg-spillere før, og da er det jo Markus Henriksen, Perisen Skjelbred, Alexander Tetti er også et godt eksempel. Spillere som ikke har slått helt til som vi har håpet, og da kan man jo stille spørsmålet, men hva er grunnen for at Ole Selnes skal slå til da? Og jeg tror nettopp det er en av grunnene for at Ole Selnes skal slå til. Det er fordi at vi har en helt annen type trener nå, vi spiller en helt annen type spillestil. Når Tetti og Skjelbred kom inn, så var det vel Det var vel faktisk fortsatt, i hvert fall når Skjelbred kom inn, så var det vel fortsatt Horneland som var trener, tror jeg. Og så kom vel pandemien der, og så var det Åge Hareide. Stem det? Jeg tror det stemmer. Jeg tror fortsatt det var Erik Horneland som var trener når Skjelbred kom. Så han har jo hatt all slags mulige trenere. Så det er klart at hvis for eksempel Skjelbred i denne perioden hadde hatt en type trener, eller flere trenere også, for så vidt, men som spiller samme type spillestil og en stil som han er vant med, en stil som vi spiller akkurat nå, så kan det gå til at vi hadde fått noe helt annet ut av Per Siljan Skjelbred hvis det var Svein Målen som var trener ifra, fra før pandemien og etter, ikke sant? Så kan det gå til at plutselig vi hadde fått mye bra ut av Per Siljan Skjelbred. Og for eksempel Alexander Tetti. Alexander Tetti var nok litt, jeg tror han følte seg litt ferdig med fotballen før han kom til Rosenborg, så det spørs, han spilte jo ikke på kunstgress en gang, så det er kanskje et dårlig eksempel. Men så har du jo Markus Henriksen, veldig godt eksempel. Uten tvil best i den 6-rollen, eventuelt en 8-rolle, altså det kan jo bli, åh, for en midtbane. Se for dere det neste sesong. Sverre Nypan, Ole Selnes, Markus Henriksen. Wow. Wow. Det kan faktisk bli utrolig bra. Men du har flere, altså du har Skarsheim som kan gå inn i en 8-rolle på midtbanen, altså. Ja, wow, jeg ser for meg lagene der allerede. Men Markus Henriksen da, han ble jo brukt som defensiv midtbane med en gang han kom inn til Rosenborg. Jeg husker jo, han hadde jo den kampen mot Viking, den kampen faktisk han ble langtidsskadet første gangen. Da spilte han jo på defensiv midtbane, han skårte jo den kampen også. Jeg husker jo, jeg var jo på den kampen, det var jo fortsatt når det var restriksjoner, så det var jo bare sånn 600 folk inn på stadion, og derfor jeg husker den kampen så godt, for jeg var en av de 600. Og jeg husker Markus Henriksen i den kampen, han var enorm som 6. Enorm, dominert midtbanen. Og så var han jo langtidsskadet, ikke sant? Kom jo tilbake, og da hadde vi jo fått ny trener i Kjetil Rekdal, som begynner å bruke han på midtstopper og alt sånt der tull, og vi har egentlig aldri fått hans fulle potensiale ut på grunn av at han har blitt misbrukt på midtstopperplass, rett og slett. Altså, jeg liker ikke det der. Det er spillere ut av posisjon, jeg er ikke noen fan av det. Så det blir spennende å se nå når Markus Henriksen kommer tilbake da, fordi at det kan jo tenkes at han skal spille en sekserrolle, men nå har vi Selnes, så da kan det jo være naturlig å kanskje flytte Markus Henriksen fremover, for Markus Henriksen har jo mer å bidra i det offensive spillet enn det kanskje Selnes har som direkte. Selnes er ikke den spilleren som skår mest mål akkurat, men han får en del assist, det gjør han, det der Selnes er god. Og så bare være det her ankeret foran stopperen, så bare kontrollere alt. Det er, ja, jeg håper det er det her vi får ut av Ole Selnes. Men det er derfor jeg tror at Ole Selnes blir en hit her nå, i motsetning til Markus Henriksen og Skjelbred, hva de har blitt. Det er på grunn av at vi har mye mer vi har en trener nå som spiller faktisk Rosenborg fotball nå, og har en offensiv spillestil og alt sånt der. Jeg tror de spillestilene Markus Henriksen og Skjelbred dem var egentlig stiler som ikke passet dem, og vi fikk aldri det beste ut av dem. Så det er en av grunnen for at jeg tror at Selnes blir utrolig bra her nå, og at det ikke blir en ny sånn tidligere spiller som kommer tilbake på monsterlønning og aldri slår helt til. Jeg håper i hvert fall ikke det skjer.
Og så var det Svein Målen, ja. Kan dette bety at det han som blir Rosenborgs neste hovedtrener? Det vet jeg ikke, men det i hvert fall, vi har i hvert fall fått forsikret nå at den neste hovedtreneren, uansett hvem det blir, har en lik spillestil som det Svein Målen har, for ellers hadde aldri Ole Selnes kommet. Og Ole Selnes sa jo faktisk det i intervjuet på, jeg er litt usikker på om det var Rosenborgs YouTube-kanal eller om det var adressa, men uansett da, og der sa han jo at jeg likte veldig det som skjedde i sommer. Altså Rosenborg har vært igjennom en forvandling da, og da sikta han jo så klart til Kjetil Rekdal sparkinga og ansettelsen av, eller midlertidig ansettelsen av Svein Målen da. Så han er veldig fan av Svein Målen og den spillestilen han har da, og det er jo mye av det samme som han hadde med Kåre Ingebrigtsen sist han var, ikke sant? Så Ole Selnes hadde aldri kommet til Rosenborg om for eksempel Kjetil Rekdal fortsatt var trener, så jeg tror vi har forsikret oss nå at uansett hvem neste hovedtrener blir, så blir det en offensiv Rosenborg-trener, rett og slett. Så veldig spennende. Det var egentlig det. Jeg har egentlig ikke så mye mer å si om Ole Selnes. Det ble en ganske lang episode uansett da, men en liten Ole Selnes spesial her da. Og jeg ble utrolig fornøyd med at Ole Selnes er tilbake, og du kan finne videoer av meg. Det kan du. Der jeg er litt negativ til en Ole Selnes retur før å prate om det før, så klart, men men nei, jeg har forandret meg litt der. Jeg synes det her er fantastisk. Jeg er veldig, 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 veldig fan av å få inn Ole Selnes her nå. Jeg tror han kan bringe dette laget her mye kvalitet. Og jeg tror det er derfor jeg på en måte har litt snudd på det. Det er på grunn av at dette er et lag som skriker etter kvaliteten, og vi trenger kvalitet, og vi trenger ledere ut på der. Og der er Ole Selnes kanskje den beste vi kunne ha fått tak i akkurat på det tidspunktet her nå, så det er fantastisk. Derfor har jeg snudd der. Første muligheten å se Ole Selnes i Rosenborg-drakt er jo mot Bodø/Glimt. Det blir litt av en test for Ole Selnes, for å se det sånn, men jeg gleder meg. Fy søren, jeg gleder meg til den kampen. Det er vel solgt 12.000, begynner sikkert allerede å nærme seg en 13.000, så hvis du ikke har kjøpt billetter nå, hiv deg rundt før det er for sent. Skriv din mening om Ole Selnes i kommentarfeltet. Lik videoen, setter du så pris på, og så abonner på Svart og Hvitt. Og så snakkes vi i neste video her på Svart og Hvitt.